Vi ser det. Og hvis ikke, og vi ser. Hva skal du? Skal du gå ned? Skal du passe? Skal du passe et korn? Skal du passe en spise? Er du så sunt? Da er du sunt. Men det kommer ikke. Det kommer til. Da viser du mat. Du er så fin. Skal du skamme søster? Nei, da. Du er så fin. Du er bare hente mat. Kippa. Er du det? Kan du passe på? Kan du passe på et kort? Du er så fin jente. Du passer på. Du må passe på. Du må passe på. Gi dem smitten. Jeg kan passe på det, mamma.